Du har trykket. Nå jeg alene. Og hvis jeg skulle snu en sånn person alene, så vil jeg jo helst aldri snu noen alene. Jeg vil at vi skal være to. For det avhenger av hvor lang personen En liten baby kan du snu alene. Men når du får personer på 1,50 og 1,80, så kan jeg ikke både passe hodet og beina samtidig. Derfor er vi to. Men ok, jeg vet at dere ofte én. Så skal jeg vise det. Da starter vi igjen med å legge den hånda i forlomma. Ikke sant? Den skal ligge der. Og så retter jeg ut albuen, fordi at sånn ikke kommer over en bøyd albu. Så må hodet hans den veien, han skal jo rulle hitover. Og da det jeg starter med at jeg trekker opp hofta en liten stund. Eller et lite stykke. Og så vrir jeg litt. Og så må jeg gå hit til skulderen mens han har der. Så trykker jeg den. Og så går jeg tilbake hit igjen. Og så kan jeg ta den. Men det avhenger hvor samarbeidsvillig brukeren.